Det er dessuten bare 7 dager til studenteruka i Trondheim åpner, og det har vi tenkt å markere med en reportasje om sangkoret Pirum. For de unnvide så kan jeg fortelle at Pirum er noe av de sprøeste utslagene av studentmiljøet i samfunnet. Men gutta kan synge. Hør nå bare her. Sangen vi hørte nå var Mona, og det er en kvinne som vi har et litt spesielt forhold til i Pirum. Det er en gammel sang som vi har hentet fra en gammel plata, 78-plata, som vi har på veggen her oppe. Og vi er veldig glad i den damen, og vi sang den ganske ofte. Ja, dessuten, det har vel vært en sang som har vært i repertoaret vårt nesten alltid, det tror jeg. Kan du få øl, Erik? Ja, vi må bare vente litt her. Dere er nå på Sangerhybelen. Det er foreningene Trondheim Studentersangforening og Trondheim Kvinnelig Studentersangforening som har tilhold her. Den kom fram etter en stor ombygging her på samfunnet 1964, så kom rommet her. Og sangerne fikk tildelt det under uka i 65. Pirum ble da stiftet i forbindelse med det her for å beholde Sangerhybelen etter at uka var ferdig. Og siden det så har vi holdt til her oppe på Søndre Sideloft. Foreningene våre er jo gamle og ærverdige siden 1910. I hvert fall Trondheim Studentersangforening, den kvinnelige kom litt senere. Og hva jeg mente med å si det skjønner jeg ikke helt, men hva var det? Du skulle ha en cola, du. Ja. Det var det det var.